Jeg jobbet som veileder i en tiltaksbedrift, og tenker det var greit å få en sånn oppfriskning av min rolle som veileder og prøve å se om jeg kan lære noe som jeg kan bruke i jobben min. Grunnen til at jeg valgte å studere Marte med å praktikere er fordi at det inngår naturlig som et av valgfagene i videreutdanningen min. Jeg tar også en master som den føyer seg godt inn i da. I tillegg så har jo Marte med å praktikere og metoden ikke minst styrket meg i den kliniske biten, eller metodebiten. Å være student på emnet har vært kjempefint. Vi er en liten gruppe som gjør at man blir fort kjent og god trygghet i situasjonen. Vi har fått veldig god støtte og veiledning, og det er veldig pedagogisk lagt opp. Det er veldig sånn, forskjellige fagretninger som gjør på både studenter og forelesere, som gjør at vi har veldig bra utbytte av det vi skal gjøre. Da. Som gjør at vi blir fort trygge på at det fungerer for ulike ting. Det som har vært mest interessant med studiet her er videoanalyse av samspill og adferd. Det at studiet har hatt fokus på samspill og kommunikasjonsferdigheter har bidratt sterkt til at jeg har blitt kanskje mer bevisst egen adferd. Det er lett å kombinere studiet og jobb. Jeg har heldigvis en arbeidsgiver som har bidratt til tilrettelegging. Og har også hatt muligheten til å gjøre flere grep selv. Fordelen er jo at du kan faktisk ta deg med jobb. De fleste som er her er jo i jobb. Og da må man jo ha rom for det. Man har ikke det hvis man skal være bort fra jobb hele tiden. Men med at det er sammenhengsbasert og komprimert, så gjør det jo at det er mulig. Man tør jo litt høyere arbeidsbelastning i en periode. Studer gjerne sammen med noen. Sånn at man har muligheten til å støtte hverandre opp, både under de obligatoriske dagene, men også i eksamenstida. I jobben min nå så har jeg muligheten til å ha kunnskapsoverføring gjennom fagdager og gjennom veiledning. I tillegg så har jeg jo kontinuerlig samtaler med kollegaer, hvor jeg får muligheten til å bruke den kunnskapen jeg har, og de nyervervede ressursene til å spare og heve fagligheter. Jeg er litt mer bevisst når jeg legger opp en samtale for å være sikker på at jeg har kommet dit jeg trenger å komme for at vi skal kunne snakke om det som kanskje er vanskelig, eller at jeg er sikker på at vi snakker om det samme. Noen av tilbakemeldingene jeg har fått fra mine kollegaer er at de er nysgjerrige og blir mer nysgjerrige på ny kunnskap, og de også anerkjenner jo at en del av den kunnskapen som vi lærte for 15-20 år siden, den begynner å bli utdatert, og det er mye nytt og nye bølger av kunnskap. Jeg blir jo bevisstgjort, for det er jo det vi gjør. Vi filmer oss jo selv i en setting som vi ikke ser til vanlig. Og så analyserer man jo, som gjør at man bryter ned ting som man trodde man visste til noe som man kanskje ikke så før i.